Jeg snakker om den personen som var den første frie mannen til å tro. Han som alltid var med profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Han profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam besøkte om morgenen og om kvelden. Den personen som ble begravd ved siden av han sallallahu alaihi wa sallam. Den personen han alltid rådførte seg med. Den personen som var den første lederen av den muslimske umma. Personen som fikk titlen Khalifatu Rasulillah, Allahs sendebud, sin khalifa. Personen som var med han, som var sammen med han sallallahu alaihi wa sallam under al-hijra. Personen som var med han, i hulen, Gharu Thawr. Den personen som er nevnt i Koran. Den personen som Allah subhanahu wa ta'ala sa om, som han nevnte sammen med profeten sallallahu alaihi wa sallam. I verset fra Surat al-Tawba, vers nummer 40. إِلَّا تَنْصُرُوهُ فَقَدْ نَصْرَهُ اللَّهِ إِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ إِذْ يَقُولَ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعْنَا. Hvis du ikke hjelper han, så har det ikke noe å si, for Allah har allerede hjulpet han den gangen når de vantro drev dem ut, den andre av de to, og de var i hulen. Og han sa sallallahu alaihi wasallam til sin sahib, til sin ledsager, til sin venn: La tahzan, ikke vær trist, ikke vær lei deg. Inna Allaha ma'ana, for Allah er med oss. Personen som Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala an sa om: Lawzina imanu Abi Bakr bi imani ahli al-ard la rajaha bihim. Hvis imanen av Abu Bakr alene hadde blitt målt med imanen av alle menneskene på hele jorden, så hadde imanen av denne ene mannen alene overveid imanen til dem alle sammen. Han som var kalt, han som het Abdullah ibn Abi Quhafa, Abdullah ibn Uthman, han som var kjent som Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala an. Den personen, han virkelig overgikk dem alle. Og det var som om, slik profeten sallallahu alaihi wa sallam var valgt av Allah for å være det siste sendebudet, så er det slik at Abu Bakr as-Siddiq var valgt til å være den næreste sahabi, den næreste ledsager av det siste sendebudet. Og med en gang profeten sallallahu alaihi wa sallam begynte sitt kall, så visste Abu Bakr as-Siddiq at denne personen var sannferdig og at han talte sant. Og før den tiden i det hele tatt hadde kommet, før profeten Muhammed sitt profetskap sallallahu alaihi wa sallam, så var det folk i Mekka som var noen de lette til sannheten. Det var ikke slik at alle tilba idoler. Det var noen få blant dem som lette etter den sanne religionen. Så Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala an, han hørte en gang en samtale hvor det ble sagt at det kommer til å komme en ny profet. Og det var første gangen han hørte det. Så han undersøkte saken. Han gikk til Waraqah ibn Nawfal og spurte han om dette her. Så han bekreftet for han: ja, det kommer til å komme en ny profet. Al-Bayhaqi rahimahullahu ta'ala forklarer at Abu Bakr as-Siddiq, fordi han visste tegnene, han fant ut av tegnene til denne nye profeten. Så den gangen når profet Muhammed sallallahu alaihi wa sallam erklærte sitt kall og sa at han er Allahs rasul sallallahu alaihi wa sallam, fordi han visste tegnene, og når han hørte det var hans beste venn, hans venn sin barndommen, og han visste at denne personen har aldri levd om seg selv, så hvordan kan han da leve om Allah og erklære seg som profet hvis han ikke er det? Så der og da, når han hørte det, aksepterte han kallet til Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Profeten sallallahu alaihi wa sallam sa i en autentisk hadith: Ma da'utu ahadan ila al-islam, ma da'utu ahadan ila al-islam illa kanat anhu kabwatun wa taraddudun wa nazar illa Aba Bakr ma attama minhu hina dhakartuhu wa ma taraddada fih. Det var ikke en person, ikke en gang, som jeg kalte til islam foruten det at han hadde et element av kawwa, taraddud, nazar. Han hadde noe tvil, han hadde noe spørsmål
før han aksepterte islam. For uten Abu Bakr. Fordi da jeg kalte Abu Bakr til islam, så hadde han ingen tvil. Han hadde ingen spørsmål. Ingenting var usikkert for han. Der og da erklærte han: «Ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu annaka rasulullah.» Og det var derfor han var kalt for den sannferdige, As-Siddiq. Fordi han hele tiden, altså derfor han var kalt for As-Siddiq, fordi han hele tiden erklærte profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sin sannferdighet.